Basit Agoda inne opp i dag og scoring. Hvordan føltes det? Nei, det var veldig deilig. Jeg kom inn og ga alt. Det var deilig å få den scoringen. Altså. Hvordan beskriver du scoringen? Nei, jeg venter litt på første der og venter bak i bekken. Og jeg ser at han ikke har kontroll på meg, så skjærer jeg inn foran. Og så er det et perfekt innlegg fra Lindqvist som jeg timer riktig. Og da er det bare å flikke inn i mål. For en god test mot et godt lag her og klarer til slutt 2-2. Hva tenker du om kampen? Nei, jeg føler at vi i andre omgang er mye bedre. Og i hvert fall på slutten der, når vi kommer inn, og så klarer vi å holde med på ball og spille. Og da skaper vi muligheter. For din egen del, scoring mot Kongsberg i cupen, scoring i dag og noen scoringer på landslag også. Hvordan føler du deg selv? Nei, jeg føler jeg er i veldig god form nå, scoringform. Skåret i de tre-fire siste kampene, så jeg må bare prøve å holde det oppe. Hvordan ser du på høsten med første lag? Nei, jeg må bare fortsette å jobbe hardt, og så håper jeg på at jeg får sjansen snart.